IKEA-besøk og shopping ble byttet ut med telt og raggsokker da Forsvaret inviterte jenter fra hele landet til ski-VM i Holmenkollen for å teste ut militærlivet. Dette er en camp for, hvor vi kaller inn jenter som har vært på sesjon og som er godkjent for befalsutdanning i Forsvaret. Og da vi gjør er at vi gir dem tilbud om å komme hit en helg og se litt hva det egentlig går i. Muligheten for å spørre og grave og avdekke en del myter, da, kan man si. Forsvaret håper nå at tiltak som dette vil være med på å rekruttere flere jenter inn i et mannsdominert miljø. Løytnant Linda Bjørestad tror jentene utgjør en viktig del av det militære bildet. Fordi jeg pratet med en kar, og han sa at han hadde heller ville hatt en tropp med stusselige gutter enn en tropp med stusselige jenter, hvis han måtte ha valgt. Og da sa jeg faktisk at jeg er uenig, da. Fordi uansett hvor dårlig jente er, da, i forhold til en gutt, da, så er hun i hvert fall pliktoppfyllende. For du kan be da, jentene gjør, som jeg sa i sted, de gjør det de får beskjed om. Da. Jeg synes de er veldig flinke til å følge opp og passe på og ta ansvar. Kanskje ofte tidligere enn guttene. På Holmenkollen fikk jentene en smakebit på hva Forsvaret hadde å tilby. Og campdeltaker Reidun Reibø var storfornøyd med oppholdet. Veldig gøy. Veldig opplevelsesrik. Det er en liten forsmak på hva Forsvaret har å tilby. Vi har gått på NATO-planker. Ski. Det var veldig gøy. Så var vi og så på Marit Bjørgen. Eller, vi så henne ikke så mye da, på grunn av tåken, men vi var der. Ja, vi har hatt litt førstehjelp og hjerte-lungeredning. Og så har vi hatt en liten fremføring av hvorfor akkurat Forsvaret vil ha oss. Er du jente og går med tanker om at Forsvaret kunne vært noe for deg, er oppfordringen fra campen rett og slett, ta sjansen. Følg magefølelsen da, og ikke tenk så mye på hva andre vil ha gjort, eller hva du ikke får til da, nødvendigvis. Men hvis du på en måte føler at dette kunne vært noe for deg, og har en liksom god følelse på at dette vil jeg prøve, så må du bare gøtse på da. Og go for it da. Det blir liksom mottoet, tenker jeg. At man må bare tørre.